Humler som lever, summer av sted. Humler som lever, summer av sted. Humler som lever, summer av sted. Bare det. Humler som lever, summer av sted. Og så skal vi synge det, jeg og dere. Og så skal Toril synge noe annet. Ok? Vi synger det. Og så skal dere få se på humla også. Humler som lever, summer av sted. Suser og fler gjennom blomst og tre. Men en dag så sa det stopp. Du var humla slåpne kropp. Humler som lever, summer av sted. Det er så spennende. Hør på musikken nå. Nå flyr den humla der nede. Og kjøttmeisen her oppe. Hør nå. Der stuper kjøttmeisen ned. Og bare etter humla. Ja, det er riktig, men jeg er en ting til. Se på sola. Inni her. Inni her så er jeg også trist. Fordi at jeg tenker på bestefar som er død. Så det er to ting på en gang. Oi. Jeg er glad utenpå, og så er jeg trist inni meg. Oi, det blir som, nesten som en krasj. Ja, krasj. Bla, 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 bla. Bla, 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 bla. Nå tar jeg bort det sånn at hun hører, og så teller jeg til tre, og da er vi triste. Nå er vi klare. Ok. 1, 2, 3. Åh, dere ser ut som dere er leidere. Er dere triste? Leidere? Alle henger litt nedover. Er det? Ok. Åh, hjelpes meg. Jeg er stiv og stille. Og så må hjertet slutte å slå. Jeg kjenner ikke hjertet mitt. Stopp en halv. Du er stille og stiv. Ja. Du kjenner ikke hjertet ditt. Nei. Da er du nok død. Nei, hjelpes meg. Det gikk fort. Jeg merker ikke engang. Det gikk skikkelig fort. Bare vipp, så var jeg død, liksom. Vent litt, her står det noe mer. For å si at noen er død, må man lytte på hjertet og høre om det banker. Okay. Jeg visste det. Hva da? Det banker. Hva da? Hjertet ditt. Det banker. Ja. Du lever. Jeg lever? Heldigvis. Jeg lever! Ok, jeg lever! Jeg lever! Jeg lever! Jeg lever! Jeg lever! Hele meg lever! Fra nederst til ytterst til øverst til alt og hele meg! Dette er veldig interessant, for jeg driver og leser om følelser. Og når du hopper og spretter, sånn som du gjør nå, beveger deg masse, så er det et typisk tegn på følelsen glede. Ok, jeg ble jo i hvert fall... Jeg var ganske glad, men jeg ble jo lett. Jeg trodde jo et øyeblikk jeg var død, så jeg ble jo litt glad. Og så var det en annen ting som er interessant med det. Men det er også, for eksempel noen ganger så kan bevegelse bety at man er redd. Og noen som beveger seg og løper fort, så betyr det at de er redd også. Ja. Men da jeg ble redd, da sto jeg jo og var helt stiv og stille. Jeg beveget meg jo ikke noe. Ja, det er interessant, for det er vanlig. En vanlig følelse, for eksempel å være redd, kan vise seg på forskjellige måter. Humler som lever, summer av sted. Så trist, så trist, at jeg kjenner meg nesten helt død på innsiden, liksom. Så trist kjenner jeg meg. Hvilken følelse ser dere på dette bildet? Så kommer det en følelse til. Det var det ene, det var fint. Husker du hvor du kjente følelsene? Ja, men jeg husker ikke, for det var liksom to steder. Ja, men da kan du velge et av stedene. Hvilke steder var det?
Og hvor var det andre stedet? Magen. Magen, ja. Mm. Takk. Og litt i armene. Ja, man kjenner det flere steder. Jeg tok veldig kjent. Takk for du hadde den da. Og lei deg i den foten som var skadet. Mm. Der, ja. Nede her. Hvor la du det? Der, der. Der, ja. Så fint. Du la redd her i brystet. Husker du en gang du var redd? Ja. Hva var du redd for? Ja.